Å, Herre, vi bare takker og priser deg, Jesus. Kom, Hellige Ånd, med din kraft og nåde. Og vi bare gir den innvisningen til deg, Herre. Vi bare sier mer av deg, Herre. Kom, Herre. Amen. Halleluja. Og vi bare takker deg, Jesus, at du er med. Takk for din styrke, fred og kraft, gjennombrudd og gjennomslag, Herre. Takk for at vi bare skal være med og prise deg og nå inn til deg. Herre, vi ber at du skal komme med en gjennomslagskraft, Herre, gjennom oss og i oss, Herre. Fyll oss opp med din ild, Jesus. Fyll oss opp med din kraft, Jesus. La oss få kjenne deg. La oss få kjenne at du er nær oss, Herre. La oss få kjenne hvordan du kommer over oss, Herre, med kraft. Fyll oss opp, Herre, fra topp til tå, Jesus. La oss drikke. Far, du har sagt at den som er tørst skal komme til meg, og han skal drikke. Vi bare kommer og vi drikker fra kilden. Og vi drikker av gleden. Og vi drikker av det du gir, Herre. Kom og fyll oss opp, Herre, med mer av deg, Herre. Kom og fyll oss opp med mer av deg, Herre. Halleluja, Jesus. Å, far, vi bare takker deg og priser deg, Jesus. Kom, Hellige Ånd. Kom, Herre, på en mektig måte. Og rør oss, Herre. Og fyll på, Herre, med din ånd, Jesus, på en mektig måte. Halleluja, Jesus. Å, vi bare priser deg, Herre. Halleluja, vi priser deg og takker deg, Jesus. Du er med, Herre, hele veien. Du er med, Herre, og det du gjør er godt, Herre. Og det du sier er godt, Jesus. Og vi bare priser deg for deg, Herre. Og vi bare sier mer av din ild, Herre. Mer av din kraft og mer av din glede. Halleluja. Å, vi gir deg alt, Jesus. Kom, Herre. Kom over oss med kraft. Kom over oss med nåde, Jesus. Kom over oss med styrke, Jesus. Og bare gi oss det vi lengter etter i deg, Herre. På en sånn mektig måte. Takk, far. Takk, himmelske pappa. Du er med, Herre. Og vi priser deg, Jesus. Vi priser deg, Jesus. Amen. Amen. Hei, og velkommen hit til ukas tale. Mitt navn er Daniel, og denne uka så har vi som tema Jesus er Herre. Amen. Så vi skal tale ut fra at Jesus er Herre. Og denne med at han er min Gud. Altså Jesus, han er min Gud. Han er din Gud når du velger å følge han på veien. Og med denne så er han allmektig. Altså han er Jesus den allmektige. Tenk deg, allmektig. Det vil si at han alle ting kan gjøre. Helt vilt. Han kan til og med reise folk opp fra de døde. Og det har vi lest om skje flere ganger i skriften. Han kan ta et helt knust liv, ødelagt liv, og restaurere det og fikse det, og gjøre det vise til skamme og bruke det som ingenting er. Altså, Jesus, han er helt rå. Og så er han trofast. Det vil si at han ikke forlater oss. Han er liksom ikke utro. Han er liksom ikke, nei, i kveld har han ikke tid til oss, i morgen har han tid, men ikke nå. Han er forbisse i Afrika eller i Midtøsten. Nei, han har alltid tid til oss. Han er trofast, og han er min Gud. Amen. My God. Og han er din Gud når du velger å følge ham. Og det er mektig. Wow. I 1. Mosebok 17:1 står det, «Jeg er Gud den allmektige. Vandre for mitt åsyn og vær ulastelig.» Han bare sier at han er Gud den allmektige. Amen. Og han sier «Jeg er», altså den her han «Jeg er». En av måtene han betegner seg på et annet navn. Altså, jeg er. Amen. Og det er ikke bare Gud som står, men Yahweh, vet du. Og står på hebraiske. Og Adonai og så videre. Elohim som er betegnelse for Gud. Halleluja, det er mektig. Så det er vår Gud, at Jesus er Herre. Amen. Og i tillegg til at Jesus er Herre, så er han også vår konge. Tenk det. Han er min konge. Han er din konge. Han er konge. Det er stort at han er konge. Amen. Og han er konge, og så er han herre også. Det vil si at det er hans kongerike. It's the kingdom, det er Guds rike. Og han er konge, ikke bare her, men kongenes konge. Herrenes herre, og det er greit at han er det. Men samtidig så er han nær, han er min konge og din konge. Så vi har et sånn kongeforhold til han som bare er så mektig. Og vi er i et fellesskap med han. Og i skriften står det at vi er prester, og det står også at vi er at vi er hellige, at vi er sønner og døtre. Så det vil si at jeg er en kongesønn. Tenk det, det er jo mektig. Amen, Daniel kongesønnen, og du er prinsesse. Du er en prins. Det er mektig. Altså, det står også at vi er konger. Konger og dronninger. Det er mektig. Altså, vi er det. Men han er kongenes konge. Og han er vår konge. Så det er sterkt. Den høyeste autoriteten som finnes. Du får ikke noe høyere autoritet. Altså, den høyeste autoritet overalt, over din arbeidsgiver, over din pastor, over dine ledere, over din familie, over Norge, over regjeringen, over NATO, over USA, over republikanerne, hele pakken. Altså den høyeste autoriteten som er den høyeste kongedømme, og det er Herren.
Amen. I salme 47,7 så står det, For Gud er hele jordens konge. Lovsyng med visdom. Lovsyng med ære. Altså han er hele jordens konge. Han er konge til dem som tror på han, og de som ikke tror. Det står at one day, every knee shall bow down and say, Jesus is Lord. Altså en dag, så skal hvert kne bøye seg og si, Jesus er Herre. Og det er så mye og viktigere å si, Jesus er Herre, her på jorda, enn i neste livet. For det er jo sånn, at skal man vinne evig liv, så er det om hva du gjør nå i livet, mens du er i livet, mens hjertet banker. For selv om Gud er allmektig, selv om Jesus er konge, og han er trofast, så kan han ikke gå imot sitt ord. Så altså det han sier i skriften, sånn blir det i skriften. Det han sier i Bibelen, sånn blir det i Bibelen, på en mektig måte. Amen. Så takk og lov Jesus. Så her har vi jo Bibelen, Guds ord. Amen, halleluja. Inspirasjonsbibelen her, veldig fin. Og Gud kan ikke gå imot det han sier i skriften. Altså det han har sagt, sånn blir det. Og da står det at det de som blir frelst nå, så blir frelst. Altså de som velger han å omvende seg og fra syndene sine og følge han og så videre. Og det er ikke sånn en gang frelst, alltid frelst. Men det er jo sånn at du må være i relasjon med han. Ikke ut fra frykt, men ut fra intimitet og kjenne han. Og det å ha navnet sitt skrevet inn i livets bok. Amen. Og de andre kan ikke skrive inn det navnet. Det er kun du som kan la Jesus gjøre det. At du velger ham som Herre, og at du får den hellige ånd som panter på arven. Og den som ikke har den hellige ånd, hører ikke Herren til, så enkelt er det. Så det er veldig viktig, det er kongenskapet med Jesus, å forstå autoritet og det med en konge. Altså at han er konge, det er det liksom han som er utvalgt, og så videre. Det er ikke et demokrati på den måten, men det er et kongedømme. Og Bibelen, Guds ord, er rettesnoret. Der er invitasjoner til å komme inn i kongeriket. Og når du kommer inn i kongeriket, vet du, det er fantastisk. Da vil du være der for alltid. Og bare vite at Gud har de beste planene for deg. I alle kretser, på alle måter. Så husk på det. Amen. Og så er at han er min Herre. Det er mektig. Altså, my Lord. Min Herre. Amen. Altså, han er Herre, han styrer alt. Han har alt, han har kontroll på alt. Vet du hva? Det er faktisk Gud som er i kontroll i forhold til det at sola går opp, og vi ser de fine skyene og sånt, og så videre. Vi ser regnbøen som kommer, og han lar regnet komme over oss, over de hellige og de ugudelige og sånt. Han er barmhjertig Gud. Og det er Herren, altså han styrer alt, han har full kontroll. Og i Romerne 10:9 står det, altså at dersom du bekjenner med din munn at Jesus er Herre, og tror i ditt hjerte at Gud opplyser ham fra de døde, skal du bli frelst. Altså, så frelsen kommer ved bekjennelsen. Vi bekjenner med munnen, og vi taler ut med hjertet tror vi, og med munnen bekjenner vi. Og det er bare så mektig. Så når vi har det her på stell på den måten, så vil vi kjenne at Gud er med. Gud er mektig, Gud er stor, og Gud styrker oss, og Gud gir oss favør og kraft og glede og nåde og fred. Og han er den som ser oss på en sånn utrolig god måte, og gir oss det vi trenger i hverdagen, sånn at vi kan lykkes i seier med han. Så vi kan lykkes i det han er med oss. Så vi kan lykkes i det han tar vare på oss. Og det at han er Herre. Så det at han er min Herre, vår Herre. Og det er så viktig å ha han som Herre. Og det å ha han som Herre, det vil si at han er topplederen. Det er han som på en måte har siste ordet i avgjørelsen vi tar. Han har siste ordet i tankene våre. Han er siste ordet i valg som vi tar. Altså, han er vår Herre. Altså, det er ikke sånn at vi bare gjør hva som helst, men vi søker Gud om ledelse og visdom. En av de gode måtene Gud leder på, det er gjennom fred. Jesus sier, min fred gir det, ikke som verden gir. Også det med dua, den hellige ånd betegnes som en dua, så at du er i dua på skuldra, så bare vet du at når du går varsom med Gud, så går Gud varsom med deg. I Jakobs brev står det, hold deg nær Gud, så vil han holde seg nær dere. Så vi trenger liksom å holde oss nær han, og ikke skyve han unna, men invitere han inn, selv om vi har syndet, selv om vi har gjort dumme ting, selv om vi har kanskje sagt noe feil, og så videre, så må vi ikke løpe bort fra Gud, men løpe til Gud i et hvert tilfelle. Så han er en pappa, han er en far som rettleder oss, som viser oss rettledning, som viser oss styrke. Og Jesus sier, har dere sett meg, har dere sett min far, har dere sett min far, har dere sett meg? Jeg og faderen har rett. Altså, han er liksom, det er mektig, altså. Amen. Så Jesus, han er også Gud i det gamle testamentet. Altså, amen. Og Gud, når han skapte mennesker, så sa han, la oss skape mennesker i vårt bilde. La oss skape mennesker. Det vil si Gud far, Gud sønn, Gud den hellige ånd. Det er sterkt, så det er den treenigheten som er der.
så vil jeg si at Gud min frelser. Amen. Han vår frelser, og min frelser, og din frelser. Han frelser. Og det vil si at han frelsesavis nåde. Han virkelig, han den som hele veien. Altså han frelser. Og den som døde på korset, han den som, ordet frels på gres betyr sozo, som betyr frelst, helbredet, gjenopprettet, total restoration, total frihet, total gjenopprettelse. Det han som gjør det på alle måter. Det han, det ikke oss, det ikke vår egen kraft, men det Guds kraft og Guds nåde, og det ufortjent, og det hans frelse som bare kommer til oss, hvor han har bare lyst til å fylle oss opp med fred, med nåde, med styrke, med favør og med glede, og gi oss det vi trenger. Så han den som nådig mot oss og viser oss nåde, og på samme måte som han viser oss nåde, så vil han at vi skal få lov til å vise nåde mot dem som synder mot oss, de som gjør feil mot oss. For han en nådig Gud, en barmhjertig Gud, som med oss hele veien. Han en Gud som ser oss hele veien. Han en Gud som passer på oss hele veien. Han en Gud som virkelig der hele veien, og ser til hjertet vårt, til livet vårt, og vil beskytte oss på alle mulige måter. Og Johannes 4,42 står at vi vet nå at han virkelig verdens frelser. Altså vi vet at han verdens frelser. Og det står også, for så vidt at Gud elsker verden. At han ga sin sønn en eneste som verden som trodde på han, ikke skulle gå fortapt, men ha evig liv. Altså han skulle ikke gå til helvete, han skulle ikke gå fortapt og bli ødelagt, men ha evig liv. Amen. Så Gud, han virkelig der, og han vår frelser. Jesus vår frelser. Og med at han frelser, så er det bare så godt å ha ham som frelser, at han min frelser, og det bare så godt. Amen. Neste punkt jeg vil snakke om, det at Jesus han min helbreder. Amen. Og han din helbreder og vår helbreder. Han den som helbreder og leger dem og gir helbredelse på alle mulige felt. Og Jesus har også helbredet meg på en mektig måte. Amen. Jeg har hatt plager som jeg hadde i fingrene mine og ledd og sånt, og Jesus helbredet meg, så jeg slapp å gå på sterke medisiner. Han satt meg fri, han rørte ved meg, han ga meg et nytt liv i gave, han har helbredet blodsirkulasjon i kroppen min, han har helbredet flere som jeg har sett, og det er bare så mektig. Og jeg ser hvordan Jesus med å helbrede mennesker, både her og der, jeg har sett hvordan han helbreder folk med kreft og diabetes. Og jeg husker en gang vi bare hadde livesending, så noen som ble helbredet fra diabetes, og sa de hadde diabetes og tok test, og sa de ikke etterpå blodsukkeret var normalisert. Og vi bare spesifikt for det. Amen. Vi har sett folk som blir helbredet, hvor beinene vekser ut over webinar, liksom. Det bare vekser ut og skyter ut. Bein blir helbredet, rygg blir helbredet, total helbredelse, total legedom. Og vi bare ser hele veien at Jesus han helbreder. Og han, også Jesus sier at slik far har sendt meg, sender jeg dere. Så sier han, hva som helst dere ber om i mitt navn, tror at dere har fått det, dere skal få det. Amen. Så han bare sier det, og vi har fått autoritet. Han sier at disse tegnene skal følge dem som tror. De skal være hendene på syke, og de skal bli frisk. Amen. Så det bare så mektig. Så han helbreder, han min helbreder. Og vet Jesus min helbreder, så trenger jeg å bare påtrenge det. Amen. Sykehuset kom til meg med en rapport, og så var liksom destruktiv, at jeg ikke kunne bli frisk, at jeg ikke skulle bli bra, at jeg var fanget, og så videre. Og bare negativitet, og ville ha på meg på alt mulig, medisiner, og greier, og sprøyte, og alt mulig, og for å ødelegge mitt immunforsvar, så kunne det skjedd da. Men amen, i Jesu navn, så sa jeg, vet du hva, det er takk for tilbudet, men jeg vil vente, og så bare, og så bare gikk jeg til Herren og sa, Gud, du må helbrede meg. Jeg er desperat. Gud, jeg må bli lekt. Og jeg var det. For jeg mener, det var en destruktiv vei som lå foran meg. Jeg ville ikke velge den veien. Og så hadde jeg ikke så ondt i kroppen. Og så halleluja, så kom Gud og helbredet meg. Og plutselig så tenker ikke jeg over det. Plutselig ser leddene mine gode. Plutselig ser fingrene mine gode. Og tærne mine gode. Og kroppen min gode. Jeg kan løfte tungt. Og ikke noe tilbakefall. Og helt fantastisk å få livet tilbake. Jeg kan gå i mil uten å få vondt i tærne mine. Jeg kan gjøre alt mulig. Og jeg bare så takknemlig. Så det liksom så mektig. Og i Jesaja 53,5 så står det. At ved hans sår har vi fått legedom. Ved hans sår har vi fått legedom. Total helbredelse ved hans sår. Jesus ble, står forbannet til den som henger på et kors. Så Jesus ble til en forbannelse for at vi skulle bli helbredet. Jesus ble pint for at vi skulle bli lekt.
Jesus ble kastet all verdens synd på sykdom og på sånn at vi skulle få legedom. Amen. Og det står det svart på hvitt i skriften at vi har fått helbredelse. Vi har fått legedom. Og vi har fått helhet fra Gud. Amen. Han har helbredet oss og reist oss opp for den tid her og gir oss total legedom. Amen. Så Jesus, han er min tilflukt. My refuge. Han er min tilflukt. Han er min trygghet. Altså, hvor går jeg hvis jeg bryter et krig til Jesus? Hvor går jeg når angsten kommer og skriker i vei, og sjokket kommer, og alt mulig kan bare komme inn, og trauma, og smerter og vanskeligheter? Jo, til Jesus, han er min trygghet. Hvor går jeg hvis aksjemarkedet krasjer totalt, og økonomien krasjer, og alt mulig, og krig bryter ut i Norge, og alt mulig av djevelskap skjer? Hvor går jeg til Jesus? Hvor går jeg hvis jeg merker at det kriser i mitt liv, personlig, til Jesus? Hvor går jeg hvis livet mitt bryter seg ned, og jeg ikke har noe sterkt å stå på, til Jesus? Så derfor bruker jeg å si, mine venner, at stol på Jesus med alt. Ha korset som ditt fundament. Ha Jesu blod som ditt fundament. Stol på han. Ikke på det du har av trygghet og så videre. Du kan en gang ikke legge din lit til din ektefelle. Du kan en gang ikke legge din lit til dine barn eller slektinger. Heller ikke til din pastor eller ledere. Eller til din kommune, eller hva som helst, til ditt hjem, eller til hva du eier, og så videre. Du kan engang ikke legge din lit til helsa di, eller kroppen din. Vi vet ikke, alt er nåde. Hvert pust vi tar er nåde. Hvert åndedrag vi tar er nåde. Er du klar over et mekanisme som fungerer for at jeg skal få lov til å prate her, og alt som skjer i kroppen nå, av pust og oksygen, og blodceller, og hele pakken, altså alt er nåde, og nyren man har, og alt sammen. Og alt er så vagt, vi er vagt som mennesker. Altså det er helt vilt alt det som skjer, og hjertet som pumper, halleluja. Og Gud, han er vår tilflykt, han er vår trygghet. Og derfor trenger vi ha vår identitet i han. Jeg trenger å legge mine egg i han. Altså jeg trenger å legge mitt håp totalt i han. Ikke til andre ting. Ikke til det jeg kan se, eller høre, eller lukte, eller kjenne, eller se meg glad, eller til tall, eller diverse. Jeg må ha totalt legge meg alt til han og Guds ord. Sånn at når jeg har Jesus, så har jeg alt. Og har jeg alt og ikke Jesus, så har jeg ingenting. Og har jeg ingenting, men jeg har Jesus, så har jeg alt. Og til syvende og sist, så vil vi dø en dag og komme til Jesus. Og da kan vi ikke ta med oss noen ting, enn vi kan ta med vitnesbyrd, og vi kan ta med gjerningen vår, og vi kan ta med frelste sjeler til himmelens land. Amen. Så derfor er Jesus min tilflukt. Og han er min trygghet. Han er min trygge havn. Og det er han jeg fikk trygghet til. Det er han jeg finner glede til. Det er han jeg finner min lit til. Det er han jeg virkelig finner det jeg trenger til. Og det virkelig hjelper jeg at jeg får lov til å ha det her. Han tilflukten til Jesus. Og løpe til han og ikke løpe fra han. Men løpe til han i alt sammen. Salme 46 igjen står det. Gud er vår tilflukt og styrke. En hjelp i nød og alltid nær. Altså han er alltid nær. Så det vil si at jeg har trygghet hele tiden. Amen. Jeg har trygghet hele tiden. Amen. Og så lenge jeg er i det tempelet her, så er jeg borte fra Herren. Og i det tempelet her slokner, så vil jeg gå opp til Herren og være forent med han til evig tid. Så det er liksom win-win. Men jeg har lyst til å være lengst mulig på jorda, så jeg kan være med og ødelegge for djevelens rike, og bygge opp Guds rike, og tale vel, og se mennesker frelst, bevart og satt i frihet. Komme inn i identitet med Gud, og komme inn i det Gud har for deg. Så det er noe jeg bare kjenner som ligger her i hjertet mitt på en mektig måte. Og så er Gud også min forsørger. Han er vår forsørger, og han er din forsørger. Han har omsorg. Han er med å forsørge oss. Jesus han sier at ta ikke bekymring. Legg ikke en alen til din bekymring. Bekymre deg ikke for til neste dag. Og så står det, kast all din bekymring på Gud fordi han har omsorg for dere. Også det at Gud er vår forsørger. Han er med å gi oss kraft til å skaffe gjennombrudd. Han er med å gi oss kraft til økonomi, favør, velvilje, godhet. Han velsigner hendene våre, så når vi tar i ting, så blir det bra. Han velsigner munnen våre, så når vi taler ut, så blir det velsignelse. Han velsigner ordene våre, proklamasjonen våre. Han er med å forsørge for oss. Han er vår forsørger. Han er vår omsorg. Det er han som gir oss det hele veien. Filipperne 4,19 står det, og min Gud skal etter sin rikdom fylle all deres trang i herlighet i Kristus Jesus. Altså all deres trang i herlighet.
Altså etter sin rikdom. Hvor rik er ikke Gud? Jo, han som eier alt. Folk kan gå rundt og si, ja, jeg eier det her tomta, jeg eier det. Men Gud, han eier jo hele jorda. Han eier jo hele greia. Han eier hele pakka. Og det han som har total kontroll, og han vår forsørger. Så vi skal få lov å stole på han, på at han med oss. Og som står i skriften, gi, så skal du få, be, så skal det åpnes opp for deg. Bank på, skal det åpnes opp for deg, så videre. Så let, så skal du finne. Og det som er så mektig med det denne her, er be, så skal du få. Så er det ikke bønn som er det som betegnes der. Det er å spørre. Så i hebraiske utgaven, og i flere engelske utgaver, så er det ask, and you shall receive. Det står ikke pray, and you shall receive. Så det er det norske, så har vi suttet be. Og be betyr jo også, ja, jeg ber deg om å ordne noe. Ja, jeg ba han om det, liksom. Så var ikke det en bønn, men det var jo en proklamasjon vi spurte. Så i det verset så vil jeg si, spør, så skal det bli gitt deg. Så spør, ta ting opp igjen. Gud, husk på det her, husk på det her. Amen. Så han er med som forsørger, han har omsorg for oss, han ser oss, han kjenner til og med de småfuglene, pippiene som hopper ned her, og hvis de krasjer liksom småfugler i vinduene, så vet han det. Spurven, han vet om spurven lever eller dør, han kjenner alt. Hvor mye mer har han ikke omsorg for oss mennesker? Amen. Hvor mye mer har han ikke omsorg for deg, at du skal ha det godt, sånn at din sjel på lik linje som din sjel skal ha det godt, skal du ha god helse. Han bryr deg om at du skal være helbredet. Gjenopprette styrka og hele pakken. Men som vår forsørger, så har vi også et ansvar til å forvalte rett. Altså, hvis jeg får rundt og bare, selv om Gud forsørger helse til meg, hvis jeg går på McDonald's hver dag og hiver i min burger, og går på Peppes og spiser pizza, og drikker cola og så videre, og spiser masse godteri og greier, så er jo ikke jeg med å forvalte helbredelsen godt. Det er jo med å gi rom for fienden til å kaste på med ting, fordi kroppen min tåler jo ikke det her, den må jo fighte kjempestert for å rense det. Men når vi tar vare på kroppen vår, så må vi spise mat, vet du, som er bra, som vi vet som er godt for oss. Klart vi kan unne oss ting, men det er litt det her, hva vi pakker i oss. Og det er det også, hva er det vi taler ut? Hva ord taler vi ut? Er det ord til velsignelse eller forbannelse? Hva tro har vi? Har vi tro for at Gud er med til å betale regningen vår? Har vi tro til at Gud skal gi gjennombrud? Har vi tro? Lar vi Gud få lov til det? Og Gud sier også det med at vi skal få lov til å gi tiende. Han sier, prøv meg på denne måten. Amen. Prøv meg på denne måten. Det å være med å gi inn. Gi, så skal det bli gitt dere et stort mål. Ristet, lagt på fanget deres. Altså. Amen. Altså, Gud har så mye bra for oss. Og så er han min styrke. Han er vår styrke, og han er din styrke. Jesus er din styrke. Amen. Du skal ikke gå i egen kraft. Du skal ikke gå bare selv, liksom. Men du skal gå i Guds kraft. Du skal kjenne at Gud gir deg styrke. Du skal kjenne at du skal stole på han, at han er den som gir deg kraft til all god gjerning, til seier. Det er han som fyller opp med motivasjon, med kraft, med energi og med glede. Som det står i Apostelsgjerningen 1:8, du skal få kraft i den hellige ånd kommer over deg, og du skal være mitt vitne. Altså dynamis power, altså total kraft. Amen. Altså, Gud gir oss styrke. Gud gir oss kraft. Det står, de som venter på Herren får ny kraft. Amen. De blir unge igjen som ørna. Så det, hva er det jeg trenger? Jeg trenger å vente på Gud. Ikke løpe foran Gud, men vente på han. Søke han med livsstil. På samme måte som jeg trenger kraft på dagen, for å fungere på dagen, så trenger jeg kraft ved at jeg trener. Det gjør jeg. Men jeg trenger også kraft ved at jeg sover. For hvis jeg ikke sover, og hopper over det, så er jeg trøtt neste dag. Og da fungerer jeg ikke. Da er jeg svak, og så videre. Så kroppen min trenger søvn. Og ånden min trenger å bli fylt opp med Gud. Med Guds ord. Så for at jeg skal ha den styrken og kraften, så må jeg meditere på ordet. Invitere ordet. Søke Gud. Pleie forholdet med han. Og invitere han til å være med meg hele veien. Amen. Til å kjenne meg hele veien. Til å gå med meg hele veien. Til å fylle meg opp hele veien. Sånn at jeg kjenner at jeg får styrken fra han. Og Filipperne 4:13, en av mine desidert favorittvers totalt. Alt makter jeg i ham som er sterk. Alt makter jeg i ham som gjør meg sterk. Amen. Jeg husker, holdt på å si, i sommeren som var, så var det så masse utfordringer. Jeg stod ikke tidligere, og da var det to ting jeg sa. Det var, alt makter jeg i ham som er sterk. Hver dag har nok med sin egen plage. Så når jeg kjente at ting bare ballet seg opp, så var det de to tingene. Og jeg bare lever det. Amen. Alt makter jeg i ham som er sterk. Men hvordan skal jeg gjøre meg sterk hvis ikke jeg kommer til ham? Så jeg må ikke skyve han unna, men må innta ham. Og bare vite at jeg får styrke fra ham.
Og et åndelig prinsipp Gud har gitt oss, det å be i ånden, tunger. Den som taler tunger oppbygger seg selv. Amen. Den som taler profetisk oppbygger menigheten. Amen. Altså, tungetalet er mektig til egen oppbyggelse. Mektig å be. Be til enhver tid i ånden. Så er det med å be i tunger, men også det med Johannes 15. Abide in me. Vær i meg, så blir jeg i dere. Slik som ikke grenen kan være frukt av seg selv, uten at den er i stammen. Amen. På treet. Så vi trenger å være i Jesus da. Så for at jeg skal ha den styrken som jeg er i han, så det er praktiske ting man gjør. Altså for at jeg skal ha næring, så må jeg spise riktig mat. Jeg må ta vitaminer og sånt for å få kraft og passe på ikke spise junk food. Jeg trenger å ta vare på kroppen, gå nok, skritt oss litt, pleie det her. Men for å få den styrken fra Gud som jeg tror på det, og så gjør det tilgjengelig sånn at jeg får det, gjennom å gripe det, ved at han er min styrke, jeg proklamerer det, jeg tror det, jeg tar det til meg, jeg ser det, jeg går i det, jeg kjenner det, jeg vandrer i det, og da har jeg styrke til kraft, til gjennombrud og alt makter i han som gjør meg sterk, alt sammen. Og neste punkt er her, min venn. Amen. Det at Gud er min forsvarer. Altså, Gud er min forsvarer. Han er den som beskytter meg. Han er den som passer på meg. Amen. Som det står i salme 90-91, altså, i forhold til plager og sånn, så skal ikke det komme nær mitt telt, det skal ikke komme nær meg. Ulykke kan skje her og der, men ikke meg. Jeg er beskyttet. Altså, jeg er bevart i Gud. Altså, han er min forsvarer. Folk fyrer løs på meg, så jeg trenger ikke å forsvare meg. Gud forsvarer meg. Han beskytter meg. Vet du hva? Det er så masse engler rundt oss som er der for å beskytte oss. Altså, engler som er tjenende ånder for å være med og tjene de som skal arve frelse. Så englene er der, amen. Vi tilber ikke englene, vi tilber Jesus. Men vi får lov til å vite at engler er med og samarbeider med oss, og er sendt ut av Gud. Og til og med når Jesus var i Getsemane, så kom det en engel og styrket ham, til og med. Amen. Mektig. Og så, vi må forstå at Gud er vår forsvarer, og han er vår beskytter. Så han forsvarer oss. Derfor trenger ikke jeg å forsvare meg på media. Gud forsvarer meg. Amen. Jeg kan bare vite at jeg skal være stille. Som står i 2. Mosebok 14:14, så står det, Herren skal stride for deg, og du skal være stille. Herren skal stride for deg, og du skal være stille. Amen. Så jeg trenger ikke å kauke ditt og datt, eller forsvare meg, eller prøve på. Gud er med å forsvare meg. På min arbeidsplass, i menighet, i arbeid, blant folk, media, alt mulig, politikk, forretninger, hva som helst. Så er Gud med. Han forsvarer meg. Han gir meg det jeg trenger. Han gir meg styrke. Og det er mektig. Og det er bare å kjenne at jeg har i meg på en sånn mektig måte. Og så, ikke nok med det. Så Gud, han er min forsvarer, men han er også mitt vern. Amen. Han er mitt vern og mitt skjold. Altså, han er mitt skjold til og med. Wow, og salme 91:4, hvor det står, han dekker deg med sine fjær, og under hans vinger finner du ly. Altså, han dekker meg med sine fjær, står det der. Han bare dekker meg, og under hans vinger finner jeg ly. Altså, han dekker meg med sitt ord, med sitt blod, med Jesu blod, jeg er dekt. Altså, han er med meg, og han er skjoldet mitt, han er vernet mitt. Englene rundt beskytter meg, amen. Han er min beskytter. Han er med meg, han forsvarer meg, og er med meg hele veien, og det bare er så mektig. Og ikke nok med det, min venn, amen. Se Gud, han er til og med, vet du hva han er? Han er til og med min fred og min glede. Han er min fred og min glede, din fred og din glede. Det er ikke de ytre omstendighetene, men det er de indre, og gleden kommer innenfra og ut, ikke utenfra og inn. Da er det midlertidig glede, men de varige glede kommer fra innsida ut. Amen. Og det er mektig. Så la oss gå i fred. La oss gå i glede. Amen. Og i Johannes 14:27 så står det, fred etterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Og i Filippene står det, gled dere i Herren alltid. Jeg sier dere igjen, gled dere i Herren. Og jeg sier det igjen, gled dere i Herren. Amen, jeg sier det igjen, gled dere i Herren. Amen. Amen, og det best var hele veien der, at vi skal glede oss i Herren. Og Nehemia står det, gleden i Herren er deres styrke. Altså, glede seg i Herren. Være glad, kan vi være glad for frelse, nåde, gjennombrud, frihet, hele pakken, so-so, frelse, hele, alt mulig. Amen, vi har fått alt. La oss gå i fred, la oss gå i glede.
stedet. La oss sitte i sete nummer en, som Leif Hetland bruker å snakke om, de tre stolene. Altså stol en, som er rett og slett kingdomstol, hvor du kjenner fred og alt sammen. Guds perspektiv, du stoler på han. Stol nummer to, hvor du ser på hva som er rundt deg, altså dine egne behov, dine egne følelser, at du selv skal stå i sentrum. Og stol nummer tre, verden. Altså det verden har å tilby, og alt det verden har. Altså la oss bare sitte i stol nummer en. Amen. Og bare le og glede oss, og bare stole på Herren. Amen. Og ikke nok med det her, så igjen, han er mitt liv. Amen. Og han er mitt alt. Altså, han er mitt liv og mitt alt. Ta alt sammen fra meg, og jeg har Jesus, jeg har alt sammen. Ta alt fra meg, og ikke har Jesus, og jeg har ingenting. Altså, la meg beholde alt, og ikke har Jesus, og jeg har ingenting. Da er jeg fattig, og jeg bare, og ynkelig. Men når jeg har Jesus, vet du, da er vi helliggjort. Vi er styrka. Vi er frelst. Vi er satt i frihet, og vi er kalt til liv. Amen, og vi har fått alt sammen. Og han er alt sammen. Amen. Og det er bare så mektig at han er mitt liv. Altså han er livet mitt, han er livet ditt, han er vårt liv. Det er det der vi beveger oss, det er der vi holder til, og det er der vi er. Så det er bare så mektig. Amen. Så han er med oss hele veien. Gjennom alle trengsler. Gjennom enhver situasjon. Gjennom enhver vanskelighet så er han med oss. Han ser oss med en kjærlighet som er så dyp, så sterk, så vid. Wow, det er mektig altså det han har gitt oss. Og som det står her, med at han er mitt liv, så lever ikke det livet jeg lever her på jorda, det lever ikke lenger for meg selv. Galater 2:20, så står det, jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Altså, jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Altså, jeg er korsfestet med Kristus. Tenk deg, jeg er korsfestet med han. Altså, jeg har fått frihet, jeg har fått et nytt liv. Altså han har rest meg opp til frihet og gitt meg nåde og gitt meg det jeg trenger. Amen. Det er bare så mektig. Livet jeg lever nå, det lever ikke for meg selv, ikke for Daniel Haddad, det er for Herren. Amen. Det er Guds rike, det er kingdom. Det er han. Amen. Og det er livet, det lever han gjennom meg. Messias, den oppstandende Gud som lever gjennom meg. Og det er bare mektig. Amen. Så vil jeg også bare si at Gud, altså Jesus, han er mitt alt. Han er mitt tilbedelse også. Han er min tilbedelse også. Han er min tilbedelse. Amen. Og så er han alt sammen. Og Kolosserne 3:11, hvor det står, Kristus er alt og i alle. Altså han er alt. Alt du trenger. Han er det jeg lengter etter. Amen. Han er all min behov, er Jesus. Amen. Og han er min tilbedelse. Jeg kan tilbe han. Og jeg kan prise han. Jeg kan synge lovsang for han. Og virkelig bare glede meg i Herren. Og bare si lechaim, til livet, så det betyr på hebraisk. Og bare vet at han har kontroll, han har alt sammen, amen. Så det er bare tale jeg over oss akkurat nå, i det mektige navnet Jesus. Herre, vi bare takker deg for at du er med. Og vi bare ber ut i ditt mektige navn, Herre, at det skal være en mektighet og en styrke der, en fred og en frihet, og at du skal være med, Jesus. Å, Herre, vi bare gir alt til deg, Herre, av utfordringer, Herre, av alt vi står i, Jesus. Og vi bare takker deg for at du er med oss, Herre, fra A til Å, fra B til C. Hele veien, Jesus, er du med oss. Vi stoler på deg, Herre, og vi setter ikke valit til vår egen forstand, men vi setter valit til deg hele veien, Herre. Og vi bare vet at når du er med oss, hvem kan da være imot oss? Når du er med oss, Herre, så er du med oss hele veien. Og vi bare takker deg i det mektige navnet, Jesus, for det. Å, Herre, du er med. Amen. Så mektig å dele deg budskapet her, og tale til deg som en styrke, som en trøst og som en nåde. Amen. Wow. Så bare tale deg her helt til slutt, og bare si at hvis du har lyst til å være med og så inn, så tar vi inn et lite kollekt, en liten gave her til i kveld, til søndagsmøtet som er, så vi prøver å holde her på og kjøre på med. Og det er helt frivillig, men vi setter veldig pris på det. Så vi bare tar og ber over det, og hvis du har lyst til å være med og gi en gave, så kan man gjøre det på Vips, og det kommer opp Vips nå, akkurat nå, så bare ber vi en bønn akkurat for det, akkurat nå, i det mektige navnet Jesus. Å Herre, vi bare takker deg, Herre, for det søndagsmøtet her i kveld. Vi takker deg for at du er med, Herre, og vi bare ber akkurat nå i ditt mektige navn, Herre. Så bare takker vi, Herre, og bare velsigne, Herre, møte her, Jesus, og det du har gjort, Herre, og videre. Vi bare ber også, Herre, for den tjenesten av Kingdom Lifestyle, Herre. Vi bare ber, Herre, for gavene som kommer inn i kollekten her i kveld. Vi ber om at det skal betjenes godt, Herre. Vi ber om at det skal forvaltes på en god måte, Herre, for disippelskap, for sjeler,
for disippelgjørelse, for å nå ut på en mektig måte. Takk, Herre, for det velsignede. Vær med, Herre Jesus. Takk for at du med en vær glad giver. Amen. Så jeg bare nevner det at hvis man vil gi på VIPS, er det til 22217. Unnskyld, 22817. VIPS 22817, så vet du det. Amen. Så kan man gi en gave der. Så himmelske far, vi bare takker for at du med. Takk for at du mektig, min Herre. Og takk for at du med og gir en gave her på en sterk måte, Herre. Og vi bare takker deg for det, Herre, at det til velsignelse, til glede, til nåde, til godt forvalterskap, Herre, på en mektig måte. Jeg ber du skal være med en hver glad giver, Herre, og velsigne tilbake på en mektig måte. Herre, du har sagt at vi skal sove, så skal vi høst, Herre. Og vi bare takker deg for det, at du bare elsker en glad giver, Herre. Og vi bare ber, Herre, om kingdom, forvalterskap på en mektig måte. Vi ber om at det skal bare økes på, Herre, på en mektig måte. Og vi bare ber om at det skal være med og være mektig, Herre, i ditt rike, Herre, på en sterk måte, Herre. Vi bare takker deg for det, og vi priser deg for det, Jesus, for at du med der. Og vi bare takker deg, Herre, for at du med på en mektig måte. Vi ber at du skal velsigne Kingdom Lifestyle. Velsigne tjenesten, Herre, og velsigne oss i de møtene vi har her på søndagene, Herre. Vi bare ber, Herre, at flere skal bli velsignet og styrket det i ditt mektige navn, far. Vi takker deg for det, Herre, i ditt mektige navn, Jesus. Takk for at du med, Herre, og takk for det du gjør i ditt mektige navn, Herre. Halleluja. Amen. Amen. Takk, Jesus. Halleluja. Oi, oi, oi. Kora barakata. Takk, Herre. Amen. Så takk for alle som var med og ga inn her, og så det inn settes veldig pris på. Amen. Har du lyst på et tellmøte, så er det et møte til, så blir det nå klokka 21.30 på TV Visjon Norge. Det er live der om noen minutter, ut fra hvis du ser på live nå, så er det 21.30, så blir det møte på Visjon Norge. Så jeg med Svein Lindseth der, og skal vi snakke litt om bønn og det som ligger på hjertet, så det blir mektig, og Israel, amen, og forskjellig. Så, amen. Så jeg bare sier, så jeg bare ber for deg som har vært med her i kveld. Himmelske far, jeg bare takker deg for alle som har vært med her i kveld, Jesus. Jeg bare ber om en enorm styrke og glede, Herre, for alle. Jeg bare taler Jesu navn, ser navnene her. Jeg bare ber Jesus for de som har vært med, at du skal styrke de, Herre. Fyll opp med fred og kraft og nåde, Herre. La dem ha en god uke, velsignet uke, Herre. En mektig uke med kraft og glede. Far, vi bare ber om at det har vært bra. Vi bare taler ut ditt liv, Herre. Og kobling på deg, og gleden i Herren er vår styrke. Og din nåde, din frihet, din befrielse, din styrke og alt det du har å gi, Herre. Vi takker deg for deg, himmelske far. Takk for at du er med på en sånn mektig måte, Herre. Vi bare gir alt til deg, Jesus. Og jeg taler din shalom i det mektige navnet, Jesus. Amen. Så jeg ønsker også bare be den aronittiske velsignelsen på hebraisk deg. Amen. I varicha donai vishmaricha. Ja, ere donai panavelecha vechoneka. I sadonai panavelecha veasemlecha shalom. Amen. Altså, Gud skal bare styrke deg, altså. Amen. Wow. Wow, vi bare taler ut akkurat nå. Wow, amen. Wow, Guds fred være med deg. Guds åsyn være med deg. Guds velsignelse være med deg. Herren velsigne deg og bevare deg. Yivarechicha Adonai vishmaricha. Ja, ere Adonai panavelicha. Herren la sitt lys lyse over deg. Og være deg nådig. Altså, Gud skal bare la sin velsignelse være over deg. Og løfte deg opp og gi seg sin fred. Og din, sin shalom. Amen. Jeg taler shalom og styrke for deg i det mektige navnet Jesus. Amen. Så fint for en velsignelse, for en glede. Amen. Da kan jeg bare fortelle at vi skal kjøre på med en Kingdom Conference neste helg, amen. Jeg sender ut info på e-post til deg. Jeg tror jeg legger ut dere på Facebook også, så man kan være med på det. Så det blir møte neste fredag klokka 5-6.30. Lørdag 5-6.30. Og så blir vi å kjøre det inn også, inn i søndagsmøtet videre da. Og så blir det da videre klokka 8-9.30. Så vi har noen veldig å se frem til neste helg, så husk det. Og det er veldig greit, for da kan du være med på det selv om du har møter på kvelden, ikke sant? For vi er ferdig 6.30. Så det er bare for deg å tenke igjennom på fredag og lørdag. Oi, jeg har ikke planer på fredagskvelden. Ok, det går bra. 5-6.30, så kan man få det til. Så jeg kjenner at jeg skulle legge det til ved tallet 5, sånn at man på en måte kan gjøre det man trenger å gjøre på kvelden, og samtidig være med på denne fantastiske, spennende utfordringsweekend som vi skal ha da, med
herlig workshop og velsignelse. Så det godt. Så ha det godt så lenge, så ses vi. Ok, ha en fin kveld. Gud velsigne deg rikelig. Amen, og Guds shalom, så ses vi. Ha det godt så lenge.